Og rigget et tilbud til strømming i gammelt bibliotek, altså rommet innenfor kaféen. Jeg vil jo nesten råde dere nå som sitter helt bak der og helt inne i musikkværelset, at det kanskje et bedre tilbud. Så vi venter 2 minutter med å starte, så de som vil kan gå inn i gammelt bibliotek, for der strømmer vi nå rett og slett direkte. Og så kan dere heller komme inn hit igjen når det spørsmål etter foredraget. Og vil dere bli sittende, så blir dere sittende selvfølgelig, men det et tilbud. Hva? Jeg tror ikke du har på lyd. Jo, nå tror jeg lyden der. Hjertelig velkommen til det første søndagsforedraget på Hålesenteret dette semesteret. Vi starter alt sesongen med den internasjonale holocaustdagen som var forrige fredag. Men så starter vi gjerne nå i februar. Og det jo staselig da, Håvard Friis Nielsen, å åpne sesongen med et sånt oppbud. Jeg visste det skulle komme mange mennesker, men nå styrter det faktisk folk inn dørene, og de loses nå inn i gammelt bibliotek. Hjertelig velkommen. Guri Hjeltnes heter jeg, direktør her, og vi har et variert program utover denne våren. Jeg skal nevne noe av det før jeg introduserer Håvard, som så skal få scenen for seg selv resten av tiden og resten av dagen.
Allerede nå på onsdag 8. februar har vi et halvdagsseminar om nordisk fascisme. Det et forskerseminar, men det åpent på påmelding. Det ganske fullt allerede. Over 100 mennesker har meldt seg, men det ligger ute på vår hjemmeside. Så har vi 19. februar. Der kommer Christopher Harper, som kanskje mange av dere kjenner. Han har kommet med en bok om det ufullstendige oppgjøret, rettsoppgjøret har han sett på etter forfølgelsen av jøden under 2. verdenskrig. Og så 5. mars kan jeg nevne at da vil Synne Korell og Espen Søby snakke om holocaustforskningen, status, hvor står den i dag og hvor går den videre. Dette noen av flere programposter jeg nevner dem. Og så har Venneforeningen et møte mandag om en uke. Klar tale. Det Jan-Erik Vold som har redigert sammen med Gudleif for artiklene til faren i etterkrigstiden. Og der vil Bernt Hagtvedt, Jan-Erik Vold og Gudleif for snakke. Det altså mandag 13. februar klokken 6:30. Alt dette ligger ute på vår hjemmeside, og det ligger i nyhetsbrev. Og de av dere som ikke har nyhetsbrevet kan jo gi beskjed nede i resepsjonen og legge inn en e-post, så vil dere få regelmessig beskjed om hva vi holder på med, ved siden av at vår hjemmeside oppdatert. Håvard Friis Nilsen, jeg har nå selv kjent deg i mange år, fra da du var på Forum for universitetshistorie og fra Cappelen Damm da du var der. Nå du professor i samfunnsfag med Høgskolen i Østfold. Du har en mangslungen karriere, og det alltid godt i et akademisk liv, for da kan man ganske mye om, eller man kan mye om det meste. Håvard har studert i Oslo, i Strasbourg og Cambridge, har en mastergrad fra Universitet Louis Pasteur, og han en doktor filos fra Universitetet i Oslo. Og man doktor filos dere, da kan man mange ting. Ja, jeg sier en doktor filos. Ja. Og så fortsatt Håvard ved siden av å være på Høgskolen i Østfold, så han også gjesteprofessor ved Sigmund Freud Universitetet i Wien, og da nærmer vi oss på en måte denne fabelaktige biografien som nå kommer. Jeg inviterte Håvard til å sitte hos oss for noen år tilbake, da tror jeg prosjektet var litt annerledes, litt jødiske intellektuelle flyktninger, men det var helt klart at Reich lå der. Og jeg kan jo bare gratulere og si at det strålende at du har fått så gode kritikker. Og vi var veldig glad for at vi kunne åpne sesongen her hos oss. Jeg var jo selv på lanseringen av din bok og kom ikke inn. Lyden rakk ikke fram, din forlegger sitter her, og den samtalen mellom dere, den var det bare noen få som fikk være. Så vi veldig glade for at så mange har kommet, og lyden må fortsatt være med. At så mange har kommet for å høre om ditt arbeid i dag, og du har jo vinklet det litt på, helt klart, på våre temaer her på HL-senteret. Boken selges i resepsjonen nede, og da det mulig å gå og handle den etterpå, og så vil Håvard sitte rett og slett i hagestuen, og da kan han gi en liten hilsen og signatur, så det vil jeg nå anbefale. Og dere gir ganske god rabatt, har jeg skjønt. Ja, på dagen i dag boken rabattert. Ellers så respekterer vi jo forlagsavtaler. Vi gjør det hos oss. Men når det sagt, så opplegget at Håvard Friis Nilsen snakker nå, forteller om arbeidet sitt. Du gjør i grunn hva du har fått vite, at du kan gjøre hva du vil. Og så åpner vi for noen spørsmål fra salen etterpå. Så vi har et litt klassisk søndag. Velkommen skal dere være. Velkommen til Håvard Friis Nilsen. Tusen takk, Guri, og det veldig hyggelig å være her, og veldig hyggelig at så mange har kommet hit på en søndag for å høre på dette. Det gjør meg jo litt, hva skal man si, ydmyk her jeg står. Jeg må levere. Jeg har prøvd å forberede noe etter bestilling som skal passe til huset. Og vi jo et hus som har vært bebodd av Vidkun Quisling, så jeg har tatt med også litt om den tidligere beboer av huset. Dette prosjektet jo en slags avlegger fra et prosjekt om... skal vi se, da må jeg skru denne på... Fra et prosjekt om de første psykologene ved Universitetet i Oslo, i særdeleshet Harald Skjeldrup. Begynnelsen på psykologifaget som et klinisk psykologifag til prosjektet Forum for universitetshistorie. Det litt sånn ekko her. Høres det greit ut, eller hvordan er det?
Det er meg som ikke har slått av. Det er du som ikke har slått av, ja. Men da kom jeg fra vitenskapshistoriefeltet på psykologisiden, og noe av det vi opptatt av der et begrep vi kaller black box. At i vitenskapen så ofte vitenskapelig autoritet black boxed. Det vil si at alle dere som sitter her, kanskje de færreste av dere har lyst til å si hva det lyd der ennå? Lyden litt flott. De færreste av dere har antagelig lyst til å komme opp hit og fortelle om hva Einsteins relativitetsteori Men alle vet at den anerkjent, så ingen har lyst til å argumentere mot Einsteins relativitetsteori. Den tar vi for gitt. Den black boxed. Så vi anerkjenner en god del slike vitenskapelige fenomener som etablerte, autoritative. Og det skjer gjennom en sosial prosess. Vitenskapelige oppdagelser og diskusjoner og møter i et felt og et rom der vitenskapelig autoritet blir produsert. Og sånn det og skal det være, for vitenskapen demokratisk i sitt vesen og et resultat av forhandlinger også. Altså et resultat av at vi blir enige om hva vi enige om. Prøving og feiling og validitet og eksperimenter og alt mulig. Når det gjelder Reich, så han en meget kontroversiell skikkelse. Men der det hans uvitenskapelighet som blackboxed. Det komikken ved han, det den naraktige, det orgonskapet, det alt det merkelige. Vi ler når vi hører om orgonskapet. Og det skyldes at det like etablert og fastslått at dette uvitenskapelig og noe vi kan le av, som at Einstein noe vi ikke skal le av. Og for vitenskapshistorikere så gjelder det, når man kommer til en sånn svart boks, at den skal åpnes, og skal vi se hva befinner seg der inne. Hva det egentlig som har foregått, og hvordan kan vi se de mange forskjellige prosessene, og hvordan denne svarte boksen blitt til. Og det har vært en spennende erfaring å åpne den svarte boksen omkring Reich. Og det var spennende å oppdage at han i langt høyere grad enn jeg og mange andre var klar over, hadde en så sentral plass i Freuds krets som han hadde i sin generasjon. At hans tidlige psykoanalytiske bidrag var mer empiriske, mer klinisk etablert, altså fundert på kliniske observasjoner, og vakte mer begeistring og hadde større innflytelse i sin samtid enn mange var klar over. Så jeg vil snakke litt om, jeg tror vi kan fastslå at en av grunnene til at den svarte boksen etablert rundt han på så negativt grunnlag, har nok å gjøre med antisemitisme, og mye skjedde her i Norge. Jeg vil snakke litt om psykoanalysen og antisemitismen generelt i begynnelsen, og så skal jeg zoome inn på Freud og Reich, og hva som skjedde i 30-årene, og hvordan Reich kom til Norge. Det må bli litt punktnedslag i boken, så jeg kan ikke gi en fullstendig beskrivelse av hva som befinner seg innenfor disse sidene. Men vi skal begynne med Freud. Psykoanalysen ble unnfanget i Wien i 1890-årene av legen og nevrologen Sigmund Freud, som var inspirert av fenomenet hypnose og hadde lært seg det, og som brukte hypnose og etter hvert samtaleterapi med sine nervøse pasienter. Freud var jøde fra den lille byen Freiberg i Moravia, som vi ser her, som var del av Habsburgerriket, Østerrike og Ungarn, og i dag den del av Tjekkia med 8600 innbyggere. Faren til Freud handlet med ulltekstiler, og i en økonomisk krise i 1840- og 50-årene så vokste antisemitismen i denne regionen og rettet seg gjerne mot jødiske kjøpmenn. Familien flyttet til Wien da Freud var liten gutt, og Freud mislikte storbyen sterkt.
savnet den landlige idyllen de kom fra. Ikke desto mindre ble han værende I Wien nesten hele resten av sitt liv, bortsett fra de siste årene hvor han bodde I London etter, fra 1938 til 39. Freud-biografen Ernest Jones, som kjente Freud personlig I mange tiår og som var leder av den internasjonale psykoanalytiske forening, skriver at Freud opplevde antisemitisme svært tidlig, og hele livet var veldig var for det. Som liten gutt hadde faren til Freud fortalt om en gang han hadde gått på fortauet om vinteren, og en mann hadde kommet forbi ham og slått pelsluen av hodet hans så den ramlet I sølen på gaten, og sa, «Jøde, se til å komme deg vekk fra fortauet!» Og den unge gutten Freud, som hadde hørt den historien, han ble helt forskrekket og spurte faren, «Ja, så hva gjorde du da, far?» «Jeg gikk ut I sølen og plukket opp hatten», sa faren. Og Freud sa senere at han aldri helt klarte å gjenvinne respekten for faren sin, på grunn av den manglende heroismen I denne situasjonen, og prøvde selv å utvikle en hardhudet personlighet som ikke fant seg I krenkelser, og som ikke... Og som tålte motstand. Freud hadde en ung mor. Når vi ser bilder av Freud, så ser vi ofte den alvorlige mannen. Han smilte aldri på bilder. Mens privat var han veldig munter, og Ernest Jones sa at det var ikke mange jødiske trekk ved han egentlig, bortsett fra hans glede over jødiske vitser. Han fortalte alltid. Det var jødiske vitsene var liksom det trekket. Og han, det var, vi kjenner han som den ensomme, det ensomme geni nærmest, altså den ensomme mannen. Freud alltid på en måte, inntrykk av han at han var alene, men han bodde I Wien med sin mor som ble 97 år, og sine fire søstre var I byen, og han hadde mange barn selv, og en stor familie rundt Freud I Wien. Moren var like munter som han selv. Ernest Jones forteller at han ofte pleide å spille kort med denne moren. Og moren, det ble tatt bilder av henne I avisen. Tatt bilder av henne og satt I avisen da hun fylte 95. Og da sa hun, det var et meget dårlig bilde av meg. Jeg ser ut som jeg nesten 100 år. Og til samme bursdag så fikk hun et sjal. Og hun sa, nei takk, det kan jeg nok ikke gå med, da ser jeg for gammel ut. Så når Freud alltid fremstod som alvorlig, så var det nok fordi at han visste at nå tror jeg lyden virkelig forsvant, da jeg kom tilbake. Du prøver å gjøre noe med det ekkoet, det bra. Helt inn I munnen min? Ok. Jeg tror det da det blir ekko, skjønner du? Nei vel? Ja, det lyden nå da? Det det, flott. Den høres bra ut. Ernest Jones sa at for en ikke-jøde som han selv, så var det vanskelig å se noen typiske jødiske trekk ved Freud I utseende eller væremåte. Men han sa at han var alltid veldig på vakt for minste antydning til antisemitisme, som han hadde erfart siden han var ung. Han visste at han fikk ikke noe gratis. Han måtte kjempe for hver eneste lille framgang, og han hadde ingen forhåpninger om å gjøre karriere ved universitetet, derfor laget han sin egen organisasjon rundt sin egen teori. Stefan Hampel har pekt på, Sigmund Freud Universitetet I Wien har pekt på en likhet mellom Freud og Wilhelm Reich. De kom begge fra små steder I Østerrike og Ungarns utkanter, som var del av et bevisst koloniseringsprosjekt, for å utbre tyskspråklig kultur. Det var den såkalte Josefine-koloniseringen, som handlet om å få det tyske språket ut til alle utkanter av dette Habsburgerriket. Så de snakket jo tjekkisk primært I byen der Freud vokste opp, og de snakket ukrainsk, eller rutensk, som de kalte det på den tiden, der Wilhelm Reich vokste opp, men disse familiene skulle snakke tysk, og det var gjerne familier som var veldig opptatt av
språklig dannelse om tysk litteraturen. Og det gjaldt for både familiene Freud og Reich. Og de var gjerne mye mer opptatt av den tyske litteraturen enn av religion. Men jødiske og protestantiske familier ble foretrukket i denne koloniseringspolitikken fordi de i liten grad giftet seg med de lokale. Så for Wilhelm Reichs del så fikk han ikke lov å snakke jiddisch med de jødiske familiene i området, og ikke rutensk. Han måtte snakke tysk. Og faren til Wilhelm Reich hadde den tyske keiseren som ideal, derav navnet Wilhelm. Og når det gjaldt Freud, så var jo han antireligiøs hele sitt liv. Og moren til Freud og moren til Reich kom fra den samme lille byen Bråd. Så det var noen fellestrekk som vakte gjenklang da de to første gang møttes i 1919. Men Freud bodde i Bergasse 19 i Wien med sin kone Martha fra 1891. De fikk 6 barn og bodde i leiligheten helt til de måtte flykte til England i 1938. Om somrene reiste, her har vi Freuds leilighet, i 1938, da familien måtte flykte til England. De kom seg ikke ut før etter stort internasjonalt press, det skal jeg komme tilbake til. Men her ser vi altså svastikan over inngangspartiet ved gården. Om somrene reiste familien Freud til Berchtesgaden. De hadde et sommerhus i Berchtesgaden i Ober-Salzberg i Tyrol. Og der kan han jo ha møtt en ung Adolf Hitler, som ferierte i samme sted fra 1920-årene. Dette ble jo et område som etter hvert ble møtested for nazitoppene. Og Freuds eget sommerhus ble overtatt av Heinrich Himmler. Så og i 50 år etter krigen så har Berchtesgaden, det ble faktisk etter krigen overtatt av amerikanerne og brukt som et feriested for amerikanske soldater i mange år, ble overdratt tilbake til Bayern i 1995 fra amerikanerne. Så jeg kan si at psykoanalysen er i likhet med Berchtesgaden et område preget av en konfliktfylt historie og politiske, nesten militære motsetninger i et felt som beveget seg fra den tyskspråklige kultur til den amerikanske, og hvor det er store forkastningsfelt som vitenskapelig ikke er helt sortert ut ennå, som antagelig aldri vil bli det, hvor det aldri vil råde helt fred og fordragelighet, altså forbindelsen mellom kropp og sjel, kropp og ånd, hvordan vi responderer på traumer, hvordan barndommen former våre karakterer og lever i oss som voksne, hvordan vår personlige historie spiller inn i våre liv, og hvordan seksualiteten spiller en rolle i våre liv helt fra barndommen av, som for en stor del ikke blir tematisert i ord. Dette er jo utgangspunktet. Som nervelege opplevde Freud at veldig mange av pasientene som kom til ham hadde problemer som kretset om seksualiteten, så han gjorde seksualiteten til et av sine hovedtema. Det er jo en vanlig kritikk mot Freud at han legger for stor vekt på seksualiteten. Og hvis man ville forsvare Freud der, så kunne man si at det blir litt som å si at meteorologen i sine forklaringsmodeller legger litt for mye vekt på været. Fordi det er seksualiteten som er hovedtema i Freuds skrifter. Dette forandrer seg jo litt etter hvert med senere generasjoner, med Freuds originalverker, der er seksualiteten et gjennomgående hovedtema. Nå var ikke han den første som la vekt på det i psykiatrien. Og dette er noe av utgangspunktet for en antisemittisk trope som har preget psykoanalysen helt fra 30-årene. Men jeg må si litt om seksualiteten før Freud i psykiatrien. Diagnosen hysteri var utbredt på slutten av 1800-tallet, og den ble blant mange leger i Europa og også i USA behandlet for de kvinnelige pasientenes del med hva man kalte vaginalmassasje. Og den engelske legen Joseph Mortimer Granville
tog i 1880, altså nesten 20 år før Freuds psykoanalyse, tog patent på den første elektriske vibrator. Det var ment å stimulere kvinners klitoris og vagina, og grunnen til at han tog patent på dette var at han syntes det var slitsomt å bruke hendene. Dette beskrevet av historikeren Rachel Maines i boken The Technology of Orgasm på Johns Hopkins University Press, som forteller da historien om, om hvordan psykiatere skapte avspenning for kvinnelige pasienter ved å fremkalle hva man da kalte paroxysmer. Det var ikke anerkjent at kvinner hadde orgasmer, det var det bare mannen som hadde, men disse paroxysmene var gunstige for å fremkalle ro og velvære og mindre nervøs tilstand. Freud bryter jo, Freud og tradisjonen etter Freud bryter med dette på vesentlige punkter. Et av Freuds prinsipper er at pasienten skal ikke gratifiseres på noe vis. Ikke kroppslig, ikke i form av trøst eller støtte. Det er jo på en måte bildet på psykoanalytikeren som ikke sier noe. Og som får høre masse, men er som en taus mur. Man tenker, ja, ja det er jo gode dager hvis man kan sitte der taus og ta betalt. Men målet var å lære pasienten til å kunne tåle noen av sine utfordringer og bli uavhengig. Freud tenkte at veldig mange av pasientene egentlig led, han sa de lider av minner, men de lider også av avhengighetsbånd til foreldre eller autoritetspersoner i sin liv, som de må bearbeide og løsne. Disse avhengighetsbåndene blir gjerne overført på analytikeren, som blir en modell, altså blir en slags autoritetsperson i rommet, som blir en slags foreldreerstatning. Og da er det veldig viktig at den terapeuten ikke gjør seg til en slik foreldreerstatning ved å gi trøst og støtte. Så Freud er en av de første som i psykiatriens historie som reflekterer over hvordan pasienter overfører emosjonelle bånd til autoritetspersoner og terapeuter, og hvordan de iblant ønsker å innlede seksuelle forhold til sine terapeuter, noe terapeuten selvfølgelig aldri skal gi etter for. Freud var nådeløs mot terapeuter som brøt dette prinsippet. Og psykoanalysen er uten tvil et av de første profesjonelle fellesskap som aktivt diskuterer rollen mellom den profesjonelle og klienten, og hvilke bindinger som kan skapes, og hvordan man må oppføre seg profesjonelt og etisk, og ikke utnytte overføringsrelasjonen, som det heter. Her ser vi Freud og hans nærmeste krets i 1907, når han slår igjennom i USA. Skal vi se om jeg får en sånn... Nå får jeg visst ikke den her... Vi ser Freud her. Dette er Granville Stanley Hall, som er verten for denne anledningen, som har invitert Freud til USA. Dette er Carl Gustav Jung, Freuds kronprins på den tiden. Det er Sandor Ferenczi, Ernest Jones og Abraham Brill. Jung var protestantisk lege fra Schweiz og en av Freuds håpefulle altså han hadde store håp til Jung fordi Jung ikke var jøde og dermed kunne motvirke noe av den verste antisemitismen mot denne nye profesjonen. Men det blir altså Det blir det bittereste bruddet i den psykoanalytiske foreningens historie, bruddet mellom Freud og Jung. Det er jo en av historiens ironier at nettopp Jung tar avstand fra nettopp Freuds seksualteori. Han sier at denne libido-energien, det er jo ikke en seksualenergi, det er en livsenergi. Og dette inspirerte faktisk en ung medisinstudent på den tiden, nemlig Wilhelm Reich. Han ble helt fra da av interessert i dette begrepet om livsenergi, og
hans første foredrag som medisinstudent handlet om energibegrepet fra Forel til Jung, som foredraget het. Men når jeg kommer på dette, det fordi det en trist fortelling også i det antisemitiske perspektivet på psykoanalysens historie. Jung anklaget etter hvert Freud for å være for opptatt og for fokusert på det seksuelle, i tråd med de utbredte fordommer mot psykoanalysen på den tiden. Selv var han notorisk kjent for å forføre sine kvinnelige pasienter. Hans krets av kvinner fikk oppnavnet de Jungfrauen. Og dette var en av grunnene til at Freud mistet all respekt for han og brøt. Verre skal det bli, men det skal jeg komme inn på senere. Her har vi Jung. Men det er noe å tenke på allerede her, at Carl Gustav Jung, i likhet med Reich, trodde på et begrep om livsenergi, men han blir aldri latterliggjort for det. Reich blir latterliggjort for det. Hvorfor det? Jung forførte sine pasienter, men det blir sjelden nevnt. Alle sier at ja, Reich forførte sine pasienter. Nå det ikke så mye belegg for at Reich faktisk gjorde det. Det et diskusjonstema. Han innledde et forhold til sin pasient som han giftet seg med, Annie Reich, som senere selv ble psykoanalytiker. Det i hvert fall ingen grunn til å tenke at Reich i den grad hadde noe slikt koblet kvinner som Jung hadde. Men allerede her det en diskrepans i måten Jung blir beskrevet. Jung trodde på UFO-er. Det blir sjelden tatt opp når man snakker om Jung. Men med Reich liksom, ja, det er jo UFO-er. Og det ja. Så det er flere ting å se på hvordan protestantiske Jung og jødiske Reich blir behandlet i forskjellige historien. Det har dannet seg negative sirkler rundt Reich, som begynte for alvor her i Norge. Her ser vi en ung legestudent, Wilhelm Reich, sammen med sin kommende kone Annie på plenen, sammen med en ung også senere psykoanalytiker Otto Fenichel til høyre med briller der. Reich kom inn i Freuds krets fra 1919 som en ung legestudent og krigshelt fra den italienske fronten under 1. verdenskrig, og Freud fattet interesse for ham og sendte ham pasienter allerede mens han var legestudent. De opprettet nærkontakt, og Reich gjorde en nærmest kometkarriere i sin generasjon. Han blir leder av den psykoanalytiske klinikk. Han blir nestleder i den psykoanalytiske klinikk i Wien, nest etter Edvard Hitchman, som lederen og analytiker for den første norske psykoanalytiker Harald Schjelderup, som kommer til Wien i 1925 for å lære psykoanalyse som en meget ung professor i filosofi fra Universitetet i Oslo. Samme år som Schjelderup kommer til Wien, utgir Reich denne boken på den prestisjefylte nye serien til Freud, Nye arbeider i medisinsk psykoanalyse, og Reichs bok utkommer som nummer 4 i serien. Dette en usedvanlig bok av en 27 år gammel mann. Det i forhold til det meste av det som ble skrevet av psykoanalytikere på den tiden, preget av et ekstremt interessant kasusmateriale fra Wagner von Jauregg-klinikken der Reich hospiterte, oppkalt etter Wagner Jauregg som fikk Nobelprisen i medisin. Og Reichs bok kanskje den første studien i psykiatriens historie som omtaler hva vi i dag kaller borderline-tilfeller. Freud var meget begeistret for denne studien og sendte Reich et signert portrett, og de alvorlige psykiatriske tilfellene i denne boken er fascinerende, og en amerikansk psykoanalytiker og en forsker som heter Jonathan Coblentzer har nylig skrevet om hvordan denne boken foregriper Otto Kernbergs teori om borderline-tilfeller i
oppsiktsvekkende grad. Og Otto Kernberg the grand old man på dette feltet. Så, så dette var en usedvanlig ung psykiater. Harald Skjeldrup kommer hit og fatter interesse for nettopp. Han jo da professor ved universitetet. Han opptatt av at, som han sier, at ja, det jo så mye spekulative teorier i psykoanalysen at man kan bli frastøtt av den hele bevegelse, men det metodiske prinsipper, og hvis man kobler psykoanalytisk teori til en mer empirisk holdning, så det store muligheter for denne vitenskapen. Det han la merke til med Wilhelm Reich var jo nettopp den empiriske holdningen og det gode kasusmaterialet. Hvis vi rykker litt framover til 1932, så Reich kommet til Berlin, og han holder den 28. juni 1932 et foredrag i Berlins psykoanalytiske forening med titlen «Massepsykologiske problemer etter den økonomiske krisen». Her fokuserer han på massepsykologien etter finanskrisen i 1929, og han la vekt på framveksten av fascismen som politisk bevegelse. Han drøftet det emosjonelle og seksuelle underliggende innholdet i den nazistiske retorikken, der et ord som nordisk hadde fått konnotasjoner av aseksuell renhet, mens fremmed skulle antyde noe jødisk, sensuelt, lavt og dyrisk. Blant tilhørerne under foredraget satt to typiske nordiske blåøyde skikkelser, nemlig Nick Hoel, senere kjent som Nick Wall, og her har vi henne, og Trygve Bråtøy, senere overlege ved Ullevål 6. avdeling. Etter møtet var de enige om at de nettopp hadde hørt den mest gnistrende foredragsholderen i hele foreningen. De dro tilbake til hybelen til Nick, hvor hennes ektemann Sigurd Hoel satt og skrev. Og han kom til å huske denne kvelden. Han sa: «En kveld kom Trygve og Nick tilbake fra et kveldsseminar, og begge var entusiastiske. De hadde hørt en forelesning av en mann som var noe helt utenom det vanlige. De hadde aldri møtt noen som han. Det var Wilhelm Reich. Det var første gang jeg hørte navnet hans.» På samme tid omtrent, eller hvis vi rykker et år fram i tid til 1933, så kan vi gå tilbake til Carl Gustav Jung. Hans verste øyeblikk kom i 1933 etter Hitlers maktovertakelse. Da grep han sjansen til å markere seg i et radiointervju på tysk radio fra Trygge Schweiz, og hyllet Hitler som en arketypisk føreskikkelse, og la vekt på at man nå burde ta et oppgjør med den jødiske psykologi som skilte seg sterkt fra hans egen ariske psykologi. Jung ble leder av den internasjonale psykiatriforening, som i overveiende grad var tysk, og som etter hvert ble befolket av tyske nazister under hans ledelse. I løpet av krigen 1943-44 så knyttet Jung seg til amerikanske OSS, forløperen til CIA, og han unnslapp dermed noen merkelapp som nazist etter krigen. Men det var nesten ingen som kritiserte Jung offentlig for hans rolle i disse årene fra 1933. Den som faktisk gjorde det i sitt eget tidsskrift fra Oslo, var Wilhelm Reich. Det ble først oppdaget etter krigen av historikere og psykiatere som fikk sjokk da de så hva Jung hadde skrevet og gjort. Her ser vi Wilhelm Reich med sin kjæreste Elsa Lindenberg. De kom begge til Norge i 1934. Det klart at bare få måneder etter at Hitler var blitt utnevnt til tysk rikskansler, så måtte jødiske psykoanalytikere flykte. Mars-april 1933 så flykter de første, og Otto Fenichel og Reich blant dem. Og nazisten arrangerte bokbål, som kjent, som fremstod som en slags primitive hedenske riter, og Goebbels kastet Freuds samlede verker på bålet og erklærte:
mot den sjelekrenkende forherligelsen av det instinktive liv for menneskesinnets adel overgir Freuds verker til flammene. Og dermed kastet han bøkene på bålet, og fra sitt arbeidsværelse i Wien så skrev Freud muntert til en venn, «Tross alt gjør vi fremskritt. I middelalderen ville de nemlig brent meg. Nå er de fornøyde med å brenne bøkene mine.» Men Reich er på denne tiden den eneste av psykoanalytikerne som aktivt beskriver hva som skjer og beskriver Hitler og den nazistiske bevegelse i en psykoanalytisk studie som han kaller fascismens massepsykologi. Reich påpekte her at Hitler selv hadde bakgrunn fra lavere middelklasse som en offentlig funksjonær med korporalgrad fra forsvaret, og var et slags overføringsobjekt for de store velgergrupper i middelklassen som man henvendte seg til, en person de kunne identifisere seg med. Lavere middelklasses frustrasjoner ønsket ikke å falle ned i en arbeiderklasse situasjon i og med finanskrisen, men Hitler var makeløs, mente Reich, til å være talerør for frustrasjonene, kunne spille på folks følelse av umyndighet og manglende makt og innflytelse på den ene siden, og samtidig følelsen av å kunne være med på å erobre makt og kjenne seg som del av et større fellesskap. Reich mente at mange pasienter i det strengt disiplinære lavere middelklassemiljøet i Tyskland hadde frustrasjoner som kretset om lydighet og opprør. På den ene siden var de meget lydige for autoriteter, på den andre siden hadde de sterkt ønske om å gjøre opprør og frigjøre seg fra dem. De hadde gjerne hatt strenge fedre som krevde disiplin, de levde i yrker der de kjente seg kuet, og de hadde en ambivalens overfor autoriteter. Og dette mente han traff noe i denne bevegelsen, ønske om å være del av et fellesskap og hylle en fører på den ene siden, samtidig som å opprør mot den etablerte orden på den andre, ta et oppgjør med Weimar-republikken. Han påpekte at nazistene anvendte en form for seksuell undertekst i nesten alt de gjorde. De snakket om unge pikers, ariske pikers renhet, men de etablerte ungdomsforbund, hvor det var en åpen hemmelighet at ungdommen kunne ha sex som de ellers ikke kunne ha hjemme eller andre steder. Så det ble jo til og med skrevet i samtidens aviser at i Bund Deutsche Mädel var det et problem at så mange unge tenåringer ble gravide på ungdomsleirene. Reich påpekte at nazistens dyrking av uniformer, distinksjoner og gradsystemer utnyttet en form for hypnotisk effekt som all maktsymbolikk og seksuell metaforikk kan ha på underbevisst persepsjon. All hypnose baserer seg på autoritet, og all maktsymbolikk skaper en slags hypnotisk effekt. Rytmisk marsjering, plakater og kampanjemateriell blir analysert i denne boken, og det er en fascinerende studie av en psykologs beskrivelse av sin samtid. Han påpekte en annen ting som er aktuelt i dag. Han sa at nazistenes antisemitisme hele tiden angrep jødene som seksuelle dyriske vesener, og lagde en slags kombinasjon av at jøder var angrep de ariske kvinner. Det var gjennomgangsmelodien i tidsskrifter som Julius Streichers blad Der Stürmer, som ble trykt i masseopplag. Det var fullt av nyheter om jøders ritualmord, hemmelige forbund, voldtekter av ariske piker, offringer og så videre. Og Reich sa at slike nyheter, såkalt, har en særlig funksjon, for de påvirker leserne på et ubevisst nivå. De spiller på dype plan som både vekker ubevisste seksualdrifter
og voldslyst og hat på samme tid i en veldig farlig blanding. Og han skriver om at dette en form for seksualisert forankret hat. Dette veldig interessant fordi at i våre dagers studier av hate speech og nyere neurolingvistisk forskning så snakker vi nettopp om det samme, forankring av språk. Og at språket kan forankre hat på den måten. Og Reich, uten å vite noe om neurolingvistikken som skulle komme, bruker det samme begrepet forankring, emosjonell forankring i 1933. Problemet for Reich var at han, i likhet med mange andre i sin samtid, blant annet Otto Fenichel, blant annet Erik Fromm og Nick Wall, var kommunistisk innstilt. Mente at kommunismen var det som kunne være et bolverk mot nazismen. Og i den internasjonale psykoanalytiske forening var dette et stort problem. Ernest Jones og Anna Freud blant dem som begynner å se på Reich som en fare. For foredragene, Reich samlet tusenvis av tilhørere til massemøter, og Ernest Jones skriver, eller Anna Freud skriver til Ernest Jones, som da var president, at både Freud og hun selv var nå meget irriterte over hvordan Reich satte hele foreningen i fare ved sin politikk. Og Ernest Jones svarte først at ja, nå kjenner jeg Reich som en meget dyktig psykoanalytiker, vi kan jo ikke forby han å ha politiske overbevisninger, men det noe mer? Og Anna Freud, da hun legger vekt på at far Sigmund selv bekymret, ja, da bøyer Ernest Jones av og sier, ja, jeg skulle uten nølen hevde at ifølge statuttene målet for den internasjonale psykoanalytiske forening ikke bare å søke spesifikk ny kunnskap, men også å fremme betingelsene for muligheten av slik forskning. Og det ikke fnug av tvil om at Reichs aktiviteter, om han fikk fritt spillerom, ville utgjøre en alvorlig fare for dette sentrale målet. For å si det enkelt, om Reich fikk gjøre som han ville, ville han handle på et vis som satte muligheten for psykoanalytisk forskning i fare i Tyskland, og han kunne provosere fram lignende vanskeligheter i andre land også, for ikke å snakke om det moment som også spiller inn, at han ville sette sine kollegers liv i fare. Dette forståelig, det samtidig alvorlig, og fikk store konsekvenser for Wilhelm Reich og for den norske foreningen og for Harald Schjeldrup, som prøvde å etablere en norsk forening av psykoanalytikere på den internasjonale psykoanalytikerkongressen i Luzern i 1934. Her ser vi Anna Freud på talerstolen i den konferansen. Ved åpningen av konferansen så sa Ernest Jones i sitt åpningsforedrag. Han advarte mot analytikere med for aktive sosiale og politiske overbevisninger. Og han sa blant annet dette, som åpenbart var rettet mot Reich. Som psykologer vet vi at motivene som driver folk til å ønske å forandre en gitt sosial orden av mange forskjellige slag. En blanding av rosverdige og lave impulser, der ønsket om å finne sannheten sjelden spiller mer enn en høyst underordnet rolle. Alle som gir seg til denne type aktivitet må derfor med nødvendighet være drevet av andre motiver enn de vitenskapelige. Lederen for vår retning, Freud, som vi vet var drevet av sterke humanitære ønsker om å forbedre menneskens liv, har likevel alltid klart å holde disse ønsker strengt atskilt fra sitt vitenskapelige arbeid, som dermed heller aldri har mistet noe av sin renhet. Av dette følger at enhver som gir etter for slike impulser taper som analytiker i samme grad. Og forsøker man å agitere for sine sosiale ideer gjennom å knytte dem til psykoanalysens navn, det et svik mot den sanne natur og et misbruk av psykoanalysen som jeg ønsker å resolutt slå ned på og avvise. Anna Freud roste denne talen og sa til Jones at både far og jeg synes din åpningstale utmerket. Vi likte særlig det du sa om koblingen mellom analytiske og politiske aktiviteter. Men så sa hun samtidig, for Jones hadde også en kritisk kommentar til nazistregimet i Tyskland. Og da sa han, ja, jeg har en bemerkning til punktet om situasjonen i Tyskland.
Selv om det selvsagt I det store og hele riktig nok, det ikke helt I tråd med de faktiske forhold. Underlig nok det faktisk slik at den nye regjeringen ikke har angrepet analysen eller innskrenket betingelsene for oss på noe vis. De 25 analytikerne som har reist, dro fordi de jøder, ikke fordi de psykoanalytikere. Dette blir jo mer og mer alvorlig I årene som går, og det Jones og Anna Freud prøver å gjøre å få psykoanalysen til å overleve I Berlin og Wien gjennom at alle jødene forsvinner og de ariske psykoanalytikerne blir værende. Ernest Jones skrev til Anna Freud I 1935, «Jeg blir ikke forbauset om det viser seg at alle jøder må trekke seg fra Berlin-instituttet. Hvor beklagelig det må jeg likevel si at jeg foretrekker at psykoanalyse blir praktisert av ikke-jøder I Tyskland, fremfor ikke det hele tatt, og jeg håper du enig. Det skulle med tiden bli slik at det psykoanalytiske instituttet I Berlin tok ned bildet av Freud og hengte opp et bilde av Adolf Hitler. Lederne for det psykoanalytiske instituttet I Berlin, Karl Müller Braunschweig og Felix Böhm, begynte å undertegne brev med Heil Hitler I offisielle brev fra instituttet. Og dette var mens de var under foreningen med Ernest Jones og Anna Freud I spissen. Så dette en vitenskapshistorie som ganske ubehagelig. Og når man ser på den internasjonale foreningens historie under ett, så det en avdeling av den internasjonale forening som åpent protesterer mot nazismen, mot nazifiseringen, og som alle aktivt med I motstandsbevegelsen etter okkupasjonen av den nasjonale foreningen 1940, og det den norske. Det også en dimensjon til dette her med Reichs rolle I denne historien. Reich kommer til Norge I oktober 1934, sammen med sin kjæreste Elsa Lindberg og sin elev fra Wien, Karl Wolfgang Franz Motteschitzky, Motte, som han ble kalt, kom fra en gammel og velstående adelsfamilie I Wien. Her får jeg si at dette et bilde fra den samme kongressen I 1934. Dette Wilhelm Reich til høyre, Harald Schjeldrup til venstre, og Nick Wall, eller Nick Hohl da, I bakgrunnen. Dette rett etter at Wilhelm Reich blitt ekskludert fra foreningen av Ernest Jones, til sjokk for ham selv og til sjokk for nordmennene, som akkurat ville ønske å lage sin nye nasjonale forening. Så Reich spør Schjeldrup I denne situasjonen, «Visste du noe?» «Nei», svarer Schjeldrup, «jeg visste ingenting». Reich blir I Norge I 5 år, har flere nordmenn I analyse, og oppretter et eget institutt og prøver å reise kjæringa, så å si, som vitenskapsmann og samarbeide med Schjeldrup Universitet I Oslo om en rekke eksperimenter som jeg har beskrevet I boken. Jeg kan ikke komme inn på det her nå, men jeg kan nevne at eksperimentene faktisk viet en hel bok av vitenskapshistorikeren James E. Strick, denne boken Wilhelm Reich Biologist, som utkom på Harvard University Press for noen år siden. Så at det er noen fascinerende år. Jeg har da ikke lagt vekt på disse, men lagt vekt på hans rolle som psykoanalytiker og samarbeidspartner med Schjeldrup og analytiker for Sigurd Hoel, Arnulf Øverland, Rolf Stenersen og mange andre. Men jeg har noen minutter til, Guri. Vi har veldig god tid. Så flott, ja, det flott. Hvis vi ser litt på debatten om Reich I Norge, så det klart at antisemitismen slo inn veldig tidlig. Dette en ukeavis fra som heter ABC. Og de angrep Reich nærmest umiddelbart etter ankomst, og angrep Schjeldrup for å ha invitert han til å holde foredrag ved universitetet. Og angrep også Magnus Hirschfeldt, seksologen. Og det vi ser I disse, jeg kan ikke gå inn på alle sider ved disse avisdebattene, men det vi ser at den samme bruken av seksualitet som trope for å vekke bildet av psykoanalytikerne som seksualfikserte pornografer, det var på en måte omkvedet. Det går igjen I perioden fra 1934 til 1939. Det jo mye debatt og interesse for psykoanalysen generelt,
Men nå det ikke slik at Reich ikke selv hadde karaktertrekk som gjorde at han kunne bli angrepet, eller gjorde at han vakte, at han virket provoserende. Det vil du også finne nok av belegg for. Men det likevel slående å se at i tiden der den tyske psykiatriforening blir nazifisert, uten at det noen kommentar eller artikler om det i norsk presse, så det hundrevis av oppslag om Wilhelm Reich. Her har vi et eksempel. Skal vi se hva det står her da. Her en som skriver om det åndelige smittestoffet som kommer fra jøder som Trotsky, og som vi må se og få ut av landet. Åndelig smittestoff som undergraver, virker direkte nedbrytende på ånd og moral i vårt eget samfunn. I gamle dager og i barbariske land kaltes den fri forskning i denne leia, altså Reichsretning, for djeveldyrkelse. Er en beskrivelse om hvem Reich var. Herr Reich er en fra Tyskland forjaget jødisk pornograf av slibrigste sort, som sammen med sine utenlandske assistenter en skjensel for norsk vitenskap. Hvis man da kan si det vitenskap det disse åndelige førere bedriver, og ikke politisk pornografi. Debatten foregikk på flere plan samtidig, og det flere dimensjoner ved den. Det var politiske grunner også til at det ble en regulær storm omkring Wilhelm Reich i Norge. Skal han omsider få reisepass? Jo, sentralpasskontoret ledet av Ragnvald Konstad spurte medisinaldirektoratet, og som igjen forelade for det medisinske fakultet, om det forelå noen medisinske grunner til at Wilhelm Reich skulle få forlenget oppholdstillatelse i Norge. Sentralpasskontoret opplyste da også om at vi vil gjerne at dere tar med navnene Elsa Lindenberg og Karl von Moteschitzky, for de hadde også søkt om forlenget oppholdstillatelse. Nå var jo ikke de leger, men de ble også nevnt av det medisinske fakultet. Så Wilhelm Reich, medisinske fakultet, ser ingen medisinske grunner til å gi forlenget oppholdstillatelse til Wilhelm Reich, Elsa Lindenberg eller student Moteschitzky. Man nevnte ikke det lille fond som kunne antydet den adelsbakgrunnen han hadde. Nå hørtes det bare fremmedartet ut. Og Reich kom seg til USA, invitert av en lege, Theodor Wolff, som var meget interessert i psykosomatisk medisin, og syntes at Reichs skrifter var noe av det mest interessante som var gjort. Det var ektemannen til Flanders Dunbar, som innførte begrepet psykosomatisk medisin i USA. Så han reiste til USA med den siste Amerikabåten i 1939. Karl von Moteschitzky, Reichs student, bror av den kjente kunstmalerinnen Marie-Louise von Moteschitzky, som kom til London og var sammen med Nobelprisvinneren Elias Canetti. Han ble sendt ut fra Norge på grunn av denne debatten og endte sitt liv i konsentrasjonsleir. Elsa Lindenberg kom seg til Sverige med god hjelp fra sin venn Willy Brandt. Sigmund Freud kom seg bare med stort, ved hjelp av stort internasjonalt press ut fra sin leilighet i Wien i 1938. Bare som resultat av press fra den amerikanske ambassadøren William Bullitt og prinsesse Maria Bonaparte. Men før han fikk reise, så forlangte Gestapo at han undertegnet en erklæring om at han ikke hadde lidd noen overlast. Og da undertegnet Freud, så spurte han, kan jeg få gjøre en liten tilføyelse? Ja, jeg kan gi Gestapo mine varmeste anbefalinger. Skrev han i sin sedvanlige, tørre, ironiske. Han visste det ville bli lest for ettertiden. Freuds fire søstre. Ja. Tre av Freuds søstre, Marie Freud, Pauline Winternitz og Rosa Graf Freud,
ble arrestert og sendt til konsentrasjonsleiren Treblinka 23. september 1942 og umiddelbart drept i gasskamrene. Et øyevitne fortalte at en av Freuds søstre, som antagelig var Rosa, henvendte seg til SS-Untersturmführer Kurt Franz da hun gikk av toget og ba om å få en lettere behandling på grunn av sitt svake helbred. Franz forsikret henne da om at hennes ankomst i Treblinka var en feiltakelse, gitt hennes svake helbred, og at så snart hun hadde fått seg sin dusj etter reisen, ville hun bli satt på første ledige tog tilbake til Wien. Freuds fjerde søster Adolfine ble arrestert og sendt til Theresienstadt, hvor hun døde av en indre blødning 5. februar 1943. I Norge så fortsatte Vidkun Quisling å bruke Reichs navn for det det var verdt. I en tale holdt 28. mars 1941 så orienterte Vidkun Quisling sine lyttere på radio om det angivelige moralske og vitenskapelige forfall som hadde rådet i Norge før den tyske okkupasjonen. Og der ga han psykoanalysen bred plass. Jøden Freud psykoanalyse øvet stor og skadelig innflytelse. Norge var dynket i den jødiske ånd gjennom tyske marxistiske innvandrere. Pressen var som helhet utpreget jødevennlig og fylt av propaganda for de jødisk-liberalistisk-marxistiske ideer, og besudlet av såvel brittisk-amerikanske liberalister med antityske holdninger som seksualpornografisk psykoanalyse importert via Wilhelm Reich. Quisling kalte Reich en jødisk pornograf og kvasivitenskapsmann. Også universitet og skoler var behersket av den jødiske ånd, ifølge Quisling, og Reich ble overalt mottatt som bærer av nye og fruktbare ideer. Og Reich var takknemlig fiendebilde for Quisling, så i flere taler omtalte han ham som seksualspesialisten, og Skjeldrup ble gjentatte ganger angrepet for å ha invitert Reich til Norge, og sammen med 10 andre professorer og 64 studenter så ble Skjeldrup arrestert 15. oktober 1943 om natten. Skjeldrup var på den tiden da leder for Hjemmefrontens motstandsbevegelse ved Universitetet i Oslo, noe jeg skriver mer om her. Han ble sendt til Grini, og han fortalte aldri noe om dette etter krigen, men skihopperen Birger Ruud fortalte i et TV-program at Skjeldrup hadde bedt han om en giftampulle, en selvmordspille, fordi han fryktet at han kom til å røpe navn under tortur. Han var på en liste over navn som skulle til Victoria Terrasse. De norske legene på Grini sprøytet i stedet vann inn i saltvann i lungene hans, og fortalte tyskerne at han led av aktiv tuberkulose, noe som de fryktet sterkt, så han ble ikke innkalt. Men han slet jo da med helseproblemer etter krigen. Det var bare med nød og neppe han overlevde den operasjonen der. Nick Wall organiserte flyktningeruter til Sverige og var sentral i redningen av det jødiske barnehjemmet sammen med lederen for barnehjemmet Nina Hasvold, som hun hadde møtt i Berlin på Reichs psykoanalyseseminar i 30-årene. Så Nina Heckel, som hun opprinnelig het før hun giftet seg med Hasvold i Norge, var elev av Fenichel og Reich, og i denne redningsaksjonen for det jødiske barnehjemmet så var ikke mindre enn 3 kvinnelige psykoanalytikere og Reich-elever med i operasjonen. Så jeg har gitt et riss av dette miljøet i lyset av antisemitismen. Reich selv reiste til USA og hadde noen produktive år som ikke er hovedfokus for denne boken, men syntes å lide et sammenbrudd mot slutten av sitt liv. Han var jo dypt traumatisert på mange måter og var paranoid og forstyrret mot slutten av sitt liv. Han var et komplekst menneske i en komplisert situasjon. Ikke desto mindre vil jeg si at hans skrifter inneholder interessante analyser og kasusbeskrivelser helt til det siste, og hans innflytelse på kroppsterapifeltet og psykoanalysen i sin generasjon er anerkjent. En internasjonal studie og antologi om hans rolle i psykoanalysen skal utkomme på Routledge i år,
Og hans rolle I Norge vesentlig for både den første generasjonen av psykologer og psykoanalysens tradisjon generelt, hvor de har lagt mer vekt på form og kroppsobservasjon enn I mange andre land. Men hans rolle I Norge jo da ikke bare en inspirator for psykologer, men også en slags katalysator for en motstandsholdning mot autoritær politikk, enten kom fra Hitler eller faktisk fra Stalin. Han var inspirator for noen av våre fremste dikter og forfattere I den generasjonen, og hadde da ikke vært gjenstand for noen tidligere grundig studie, og det var det jeg fokuserte på I den boken. Da tror jeg går inn for landing. Jeg mener, prøver å gi dere et bilde av at det mer spennende ting å gripe fatt I omkring denne gruppen, dette miljøet, rundt Wilhelm Reich enn bare det berømmelige orgonskapet. Så det derfor jeg I denne boken har forsøkt å dra ham ut av orgonskapet. Takk for oppmerksomheten. Ja, det var en tour de force. Wow! Strålende, mens folk summer seg litt. Vi skal slippe til litt spørsmål, Håvard, har vi blitt enige om. Så kan jeg jo bare si at du har jo ført til rekord her på Hålesenteret. Vi 180 mennesker her nå. Herregud. Så jeg veldig glad for, ja, fordelt på tre rom da. Så vi altså, hvis noen opptatt av forskriften, så følger vi faktisk dem. Men hjertelig takk, Håvard. Jeg tror vi kunne fortsette å høre på deg, men nå tror jeg vi skal slippe til salen, for her det mange som har kommet for å lytte og lære. Rekk hendene I været, så skal vi sortere her. Jeg Maria Rosvold med meg til, og Simon, eller hvem av dere som vil ha med. Ja, der en. Flere, så tar vi dem en suite, for vi kan samle opp her. Bare gå til Bernt, ja. Og reglene helt enkelt at dere sier hvem dere og så ordet fritt. Bare rekk hendene, jeg ser. Og hvis noen av dere som I naborommet har lyst til å stille spørsmål, så kom gjerne inn og gå bak. Ja. Bare hold den inn til haka di. Hallo, ja. Det? Ja. Ja, mitt navn Bernt Hagtvedt. Jeg synes det enestående interessant å høre deg, Håvard. Tusen takk. Kulturhistorie og politisk historie på en enestående interessant måte. Knut Hamsun ble jo psykoanalysert. Det noen forbindelse mellom den som analyserte Hamsun, nemlig Irgen Strømhetanvel, og Reich? Hamsun sa jo at da begynte jo hans forfatterkran å dryppe igjen, han kom over en skrivesperre. Har du sett noen relasjoner der? Det er veldig spennende, det veldig spennende felt dette med Hamsun og psykoanalysen, og jeg kunne sagt mye om det. Han en av, som du sier, en av de første I Norge som på en måte går I psykoanalytisk behandling under Johannes Irgen Strømme. Som jeg nok ikke har skrevet så mye om, fordi han utenfor Skjeldrups krets. Han har sitt eget nettverk. Han var elev av... Han hadde hospitert ved Byrgholsli og kjente Carl Gustav Jung og Eugen Bleuler. Hadde hospitert under Bleuler I Byrgholsli. Bleuler som oppfant, eller skapte begrepet om schizofreni. Og Strømme ble mye altså han ble en outsider I det norske psykoanalytikermiljøet. Og ble senere regnet for å være nazist under krigen. Så Trygve Bråthøy tok et oppgjør med ham etter krigen, og det er en lang fortelling, men det jo klart at begeistring, det flere tråder mellom Hamsun og dette miljøet, blant annet Arnulf Øverland og Sigurd Hol. Hamsun var veldig begeistret for Arnulf Øverland fra tidlig av, fra tiden allerede fra 1918-1919 første altså Øverlands første diktsamlinger vekker Hamsuns begeistring og de korresponderer og Øverland og Hol var jo Hamsun fans så de jo viktige I å få på en måte gitt Hamsun en oppreisning igjen eller De forsøker å bearbeide Hamsun etter krigen. Ja, så det en lang fortelling. Men ja, Hamsun var jo meget fornøyd med analysen hos Strømme og skrev til sin kone Maria at du får kanskje gå du også, så blir du noe mer bli.
Tack ska du ha. Nu vilar det tryck på församlingen. Ja, där är den hon I världen och kommer en mikrofon. Stein Oppjørsmoen Ilner är psykiater. Kan du bara ta den in till haka di? Bara håll mikrofonen till haken. Sånn. Där ja. Och reis dig gärna. Jeg så du hadde flere bilder der navnet til Johan Scharfenberg fremstod, men du sa ikke noe mer om det. Nei. Hva slags forhold var det mellom disse to, Reich og... Scharfenberg. Det er jo... Akkurat det fyldig beskrevet. Men han... han blir jo... Scharfenberg blir Reichs... hissigste motstander I avisspaltene. Og det var farlig for Reich, fordi Scharfenberg var på en måte ikke den typiske nazistiske, eller på en måte ikke engang en borgerlig motstander, men han var medlem av Arbeiderpartiet, kalte seg sosialist, nær venn av Martin Tranmæl. Men det mange... Altså han får veldig bred spalteplass I Arbeiderbladet for å angripe Reich. Og det et å forstå Tranmæls rolle I dette et ganske langt lerret å bleke, men det noe med at Tranmæl, altså her har vi Trotskys opphold I Norge, I valgkampen. Tranmæl hadde ønsket Trotskij velkommen, og så plutselig bryter Moskva-prosessene løs. Og Sovjetunionen og Stalin forlanger Trotskij utlevert fra Norge. Det en helt utrolig situasjon. Helt utrolig situasjon. Ikke sant? Lille Norge plutselig åsted for stormakten, Sovjetunionens oppmerksomhet, og de vil ha han utlevert. Og Tranmæl som følte at her kunne jeg jo bare ha en spennende... samtale med en verdenshistorisk skikkelse. Og da må Tranmæl slå om, for han må legitimere at de må få Trotskij ut. Og det en ting Tranmæl ikke vil ha, så det en liten gruppe av trotskister rundt Reich, som besøker Trotskij og diskuterer med ham og angriper Stalin. Og det en ganske fascinerende dramatisk historie. Men jeg tror nok at det er ikke helt uten det bakteppet at Scharfenberg får så mye spalteplass som han gjør. Helside etter helside I Arbeiderbladet for å angripe Reich. Og alle, altså dette miljøet, både Sigurd Hoel og Trygve Bråtøy og flere andre hadde markert seg I debatten om Trotskij på en veldig sånn linje at nei, nå må vi være humanitære, vi må stå ved oppholdstillatelsen, her må regjeringen holde på sitt, og så videre. Og det var... Sillefylkene, som Tranmæl kalte det, de tappte mange stemmer I Sillefylkene, så lenge Stalin lagde importtoll på sill, så lenge Trotskij var I vårt land, og det var en vanskelig sak. Så, men Scharfenberg, rent som psykiater, angrep jo, altså, det jo saklig argumentasjon, men han veldig hissig, og systematisk så kaller han Reich for eksempel Herr Reich, I stedet for Doktor Reich, som var det vanlige, altså, man var veldig nøye på de formelle titlene på den tiden I debattene, så alle som var doktor skulle omtales som doktor, men han sier bevisst Herr Reich. Og kaller han for humbugmaker og så videre, og veldig, veldig aggressiv. Sigurd Hoel skriver romanen Trollringen, og I Trollringen så det en mann I landsbygda som har gærningene I kjelleren, altså alle landsbyens gærninger havner I kjelleren til han Kerstaffe Berg, Det nok ikke helt tilfellig at Kerstaffe Berg kan lyde litt som Scharfenberg. Der lærte vi det også, dere. Vær så god.
Det er mikrofon her over, Maria. Vi er nødt til å bruke mikrofon, så selv om du sikkert har en høy stemme, så er det vi strømmer, og det er folk i naborommet. Et øyeblikk, nå kommer den. Lars Feiseth heter jeg, og er psykiater og psykoanalytiker. Takk for boken. Jeg har allerede lest den to ganger. Oi, wow. Bravo. Anbefales, ja. Takk. Mye å lære deg. Men spørsmålet mitt har egentlig med din beskrivelse av Anna Freuds motstand mot Reich å gjøre. Ja. Og det som førte at foreningen vår da ikke ble godkjent internasjonalt. Jeg får inntrykk her også, som i boken, at det var den politiske bekymringen at han ville gjøre at psykoanalysen ble assosiert med kommunisme og så videre, var begrunnelsen. Ja, det var det. Men var det ikke muskelmassasjen? Altså at man, her hadde man en psykoterapiretning som forlot fri assosiasjon og begynte med kroppsmassasje, til og med genitalstimulering. Var det ikke det? Ikke genitalstimulering. Ja, eller altså, kroppsmassasje var ikke et tema for Anna Freud eller Ernst Jones. Overhovedet ikke. Det var bare de politiske grunnene i all korrespondanse. Men det... Er han med? Er du ferdig, Veiseth? Vil du ha med? Men litt, du må bruke mikrofon. Ja. Nå må jeg være litt streng. Vær så still. Ja, det er interessant det der. For det burde jo ha vært det. For hadde dette blitt en del av... psykoanalysen, så ville jo den ikke ha eksistert i dag som psykoanalyse. Unnskyld, hva sa du nå til? Det kroppsorienterte kontakten, ikke sant? Mm. Hadde blitt en del av psykoanalysen, så ville antagelig psykoanalysen ikke ha overlevd i sin nåværende form. Den rene analysen. Det kan du hevde som en hypotese, absolutt. Nå var det flere enn Reich som var opptatt av... Altså, noe av det som fascinerte meg var at det var veldig mange i den generasjonen som var opptatt av å utvikle psykoanalysen til en psykosomatisk medisin. Og hele begrepet, altså alle her skjønner hva begrepet psykosomatisk medisin er og betyr. Jeg har hørt det begrepet, men det fantes jo ikke på den tiden. Det ble laget av en psykoanalytiker fra denne generasjonen, Frans Alexander. Så, og han også, det var han, det var Harry Stack Sullivan, det var flere av de legene som... Altså dette med kroppsbehandling var et medisinsk privilegium, og det var jo en debatt på den tiden også om skal psykoanalysen være for leger, eller skal det åpne for ikke-leger. Og Reich, mener jeg tolker Reich som at han legger vekt på det kroppslige fordi det er et medisinsk privilegium, og vil ikke ha lekanalytiker egentlig. Han vil at det skal være, hans identitet er veldig knyttet til at han er en medisinsk psykoanalytiker. Så det er der det starter. Når det gjelder noen av problemene med kroppsmassasje som har vært i Norge i etterkrigstiden, var vel det mye knyttet til Raknes-tradisjonen. Han er 10 år eldre enn Reich. Jeg har ikke funnet noe i Reich-skrifter som indikerer den måten Raknes praktiserte på. Har du kommentarer i Veiseth, så får du mikrofon. Ja. Flere? Det må være noen flere, vel? Der, bakerst. Folk tenker, vet du. Ja. Det er rart, man må jo tenke litt også på en søndag. Ja, Anna Schult, psykolog. Jeg har hørt deg på litteraturhuset også, så dette er jo uhyre spennende. Jeg bare lurte på om du kunne si litt om hva som skjedde med tilhengerne av Reich i Norge etter hvert, altså efter ekskluderingen fra psykoanalytisk forening. Ja, det er et vanskelig spørsmål, fordi at altså hva tilhengere altså de norske psykoanalytikerne slutter seg sammen igjen etter krigen i 1945, fordi de følte seg veldig sammensveiset gjennom motstandsbevegelsen. Og de sendte da de gikk ut fra at de fremdeles bestod som et nasjonalt forbund under den internasjonale psykoanalytiske forening, men det fikk de beskjed om fra ledelsen i den internasjonale foreningen at det var de ikke, for de hadde ikke betalt medlemsavgift under krigsårene. Mens den tyske forening, som var ledet under Karl Müller Braunschweig, som hadde undertegnet brev med Heil Hitler og så videre, den fortsatte uten
opphold og med Carl Müller Braunschweig som leder også etter 1945. Så det var en veldig forskjellsbehandling, og Harald Schjelderup forsøkte, som da ikke lenger ville karakterisere seg som noen tilhenger av Reich, selv om han hadde støttet Reich veldig i 30-årene. Han ble behandlet på en nok så trist måte, og den norske foreningen ble ikke gjeninnmeldt i den internasjonale foreningen før 1975, året etter Harald Schjelderups død. Og Nick Wall holdt kontakten med Reich og fortsatte å erklære seg som en tilhenger, som gjorde Ola Raknes. Trygve Bråtøy skrev antagelig den mest interessante boken som kom ut av det norske miljøet internasjonalt, altså Fundamentals of Psychoanalytic Technique, som er et uttrykk for den norske foreningens erfaringer. Og tilbake til Weiseths spørsmål egentlig. Jeg vil jo si at Bråtøys bok der indikerer nettopp hvordan en kroppsorientert psykoanalyse kunne virke, for han var nemlig veldig opptatt av at deler av disse, å være opptatt av at traumer kan sette seg i kroppen som muskelspenninger, at vi som lege kan behandle muskelspenninger, det tok han som selvsagt i denne boken. Det møtte motbør, men det er interessant at han tenker seg at her må vi finne et navigasjonsområde hvor vi er innenfor psykoanalysen fremdeles. Så Bråtøy fortsatte jo å ta til orde for den muskelspenningstradisjonen, samtidig som han sa, tok avstand fra Reich i sin senere fase. Han sa at Wilhelm Reich er i dag, hva kalles han, en kombinasjon av Freud, Einstein og Wilhelm de Grøsse. Og må forstås deretter. Takk skal du ha. Vi skal nærme oss avrunden. Er det et spørsmål til, så kan vi ta det. Mens folk tenker, så må jeg spørre deg, for du står jo som en klippe på dette feltet, og det er jo helt imponerende å lese boken. Den er både, kan du virkelig anbefale den, er jo både lettlest og spennende, og full av kunnskap, og samtidig har du klart formidlet. Hvor går du videre nå da? Du sitter jo med en sånn detaljkunnskap, her får du fagspørsmål, og så går du videre. Du må jo fortsette. Ja, kom med noen forslag, så... Jeg skulle ønske at det skulle komme noen penger. Kanskje du skulle si noe om dette flotte bildet? Ja, jeg vil slutte med det, for det er litt positivt, fordi det er jo fire av guttene fra det jødiske barnehjemmet i Oslo som er fotografert da i frihet i Sverige. Og jeg synes det er et herlig bilde, og Norge har jo ikke alt for mye å være stolt av når det gjelder jødene under krigen. Og redningen av det jødiske barnehjemmet er en god ting. Og det er klart at man kan som Marte Michelet si at det kan ha vært antisemitisme i hjemmefronten, men det er i hvert fall en del av hjemmefronten som absolutt ikke var antisemitisk, og det har vi et eksempel på her. Og det er også et bilde av denne kontroversielle skikkelsen, at han bidro nok til informasjon om farene i sin samtid. Han var vilt begeistret for diktet «Du må ikke sove» til Øverland, og skrev et takkedikt og sa «Kjære Øverland, de skrev diktet «Du må ikke sove». Takk for at de er til!» Ikke han svar? Ja, Øverland gikk i analyse hos Reich da han skrev diktet, så... Som dere skjønner, mine damer og herrer, denne boken må dere bare lese. Jeg synes vi skal gi en big hand til Håvard Friis-Nielsen. Vi pleier i grunn ikke, det er ikke lett også å gi bøker til forfattere, men vi gir deg en bok, Håvard. Om du kan velge nede, men du får i hvert fall et av resultatene fra et stort forskningsprosjekt som vi har hatt, finansiert av Forskningsrådet, ledet av Alexa Døving, jødisk,
liv i Norge. Hvis du har den eller vil ha noe annet, så kan du bytte, men den skal du få, for dette er samtiden i dag, og en faktisk ganske god antologi. Så har jeg lyst til å si en siste ting. Nå er det litt tid igjen før vi stemmer, og vi har jo nå vært inne på den internasjonale historien med den sterke jødiske intellektuelle og antisemitismen internasjonalt. Rundt dere er dere midt i en utstilling. Benytt sjansen nå den siste stunden før vi stenger. Denne utstillingen som dere ser rundt den, det er plakatutstilling, men den er også multimedial. Dere kan klikke det videre. Den heter Avbrutte liv. I den starter musikkværelse med norske kunstnere og fortsetter inn. Dette er Victor Ullmann som skrev en opera som aldri ble framført i Theresienstadt. Der nede er Ilse Weber. Her er det malere, fiolinister, sangere. Utstillingen er laget av Bente Kahn Foundation i Wroclaw. Sammen med Jødisk museum har HL-senteret lagt den til rette for norsk publikum. Den henger her nå. Ta en titt på disse bildene. Var begavede mennesker som fikk sine liv avbrutt. Takk for i dag. Vel hjem og velkommen tilbake. Vil du si noe om den boksigneringen? Og så...